Hallo, ja. I dag er vi kommet ut på Laksevåg, og det er fordi at historien vi skal fortelle om I dag, den er her ute fra Laksevåg. Det handler nemlig om norsk blikkvalseverk. Ja, det vi ser I dag, det er jo et næringsområde med masse forskjellige former for bedrifter. Men opprinnelig var dette en fabrikk, norsk blikkvalseverk, som holdt til. Under første verdenskrig så fikk hermetikkindustrien på Vestlandet et stort oppsving. Denne skapte nemlig behovet for blikk, og etter initiativ fra Pål Scholz, som eieren av Bergens Blikktrykkeri, gikk derfor flere bergensbedrifter sammen for å etablere aksjeselskapet Norsk Valseverk I 1916. Ja, vi har et kjempestort materiale etter norsk blikkvalseverk I form av fotografier. Og her ser vi på mange måter en ny tid møter gammel tid. Her kommer de inn for å lesse av treverk som skal brukes under arbeidet med. Og de ligger jo selvfølgelig tilgjengelig for absolutt alle på Markus UiB.no, som jo da Universitetsbiblioteket sin portal inn I vår bildeverden. Universitetsbiblioteket har jo over 2 millioner bilder. På nettet så ligger det over 100 000 nå fritt tilgjengelig for alle til å bruke, akkurat som de bare de krediterer hvor de hentet ifra. Ja, bygningsarbeidene startet sommeren 1916. På grunn av krigen og den tyske senkingen av bergenske skip var mange imidlertid negative til tyskerne. Og siden initiativtakeren til den nye fabrikken, da Pål Scholz, også var tysk, så ble det hele ble egentlig oppfattet så problematisk. Ja, politirapportene til Forsvarsdepartementet omtalte det også bedriften som et ensidig tysk tiltak. Dette farget også over på myndighetens syn på denne nyetableringen. For fabrikken ble situasjonen spesielt vanskelig da myndighetene ikke ville gi oppholdstillatelse til de tyske fagarbeiderne som trengtes for oppstart av fabrikkanlegget. Og flere ganger så ble også bedriften bøtelagt for å ha brukt ulovlige tyske arbeidere. Ja, de rundt 80 tilreisende anleggsarbeiderne som skulle bygge anlegget, ble også et problem for lokalsamfunnet. Disse førte nemlig med seg fyll, festing og slagsmål. Og flere tilfeller av trakassering av lokalbefolkningen, der lokale måtte søke politibeskyttelse, gjorde heller ikke situasjonen noe bedre. Det var en tøff gjeng som kom for å bygge valseverket. Både Kiruna-svensker, nordmenn og tyskere skapte et eget lite mannssamfunn, der naturligvis, holdt jeg på å si, fyll og slagsmål ble veldig vanlig. Vel, uansett, bedriften også da selv pålagt å holde ro og orden. Og saken ble da etter hvert løst med en kjempesterk oppsynsmann med navn Ivar Tangen, som ble utstyrt med politifullmakter. Vel, uansett, til tross for problemene kom likevel fabrikkanlegget på plass, og det var stort. Her var det haller på til sammen hele 7 mål, og I tillegg til disse kom ulike spesialbygg og bolighus. Fabrikkanlegget som kom opp I Simonsvik hadde enorme dimensjoner egentlig. Anlegget var rett og slett med å omforme det tidligere landlige området til et industriområde. Og her var også en egen jernbane fra fabrikkanlegget og så ned til kaien I Simonsvik. Ja, jernbanen var jo da selvfølgelig til glede for ungene som fikk lov å sitte på, men til irritasjon for alle disse som hadde villaer I Gravdal, Lygersvik og Nygård. Før juli 1936 tok jo dette toget seg en tur på egen hånd, noe som resulterte I at 10 vogner og 180 kasser blikk brast ut av kaien. Vel, hvordan foregikk denne produksjonen da? Det var jern I form av lange jernstenger som utgjorde råvaren. Disse ble valset ned til tynne plater og deretter fortinnet og solgt til hermetikk- og malingsboksfabrikker. Og den årlige produksjonen var beregnet til 12 000 kasser blikk, eller rundt 10 000 tonn. Ja, fabrikkdriften var basert både på kull og elektrisitet fra Bergen Elektrisitetsverk. Det var et stort og komplisert maskineri som skulle til for å drifte fabrikkanlegget I Simonsvik. Store høyspentmotorer drev da varmevalsene.
Ja, i 1918 så kunne faktisk en som drev med disse valsene tjene hele 3,75 i timen. Dette i motsetning til disse andre jobbene, som kranfører eller som fettvarmer, som kanskje kunne ha 5-6 kroner dagen. Norsk valseverk skulle hele tiden slite økonomisk, og under arbeidet med fabrikkanlegget ble alle økonomiske rammer sprengt. Hele anlegget var kostnadsberegnet til 1,9 millioner. Det skulle imidlertid vise seg at fabrikkens 16 elektromotorer alene kostet hele 5 millioner kroner. Ja, valseverket var også uheldig med timingen. Da det endelig kom i gang, var høykonjunkturen for hermetikk over. Samtidig inntraff flere dårlige fiskeår og mangel på råvarer. Den 21. desember 1922 ble derfor Norsk Valseverk AS oppløst. Fabrikken hadde da en samlet gjeld på hele 10 millioner kroner. I mai 1924 overtok staten virksomheten, og fabrikken ble reorganisert. Den 22. april 1925 ble selskapet AS Norsk Blikkvalsverk dannet. På tross av ny giv oppstod gamle problemer, men i nye klær. Mens problemet tidligere hadde vært å få godkjent tyskernes tilstedeværelse som fagarbeidere, var det nå mangel på arbeidsfolk. Tyske arbeidere ville ikke forlate Tyskland, og landet trengte dessuten fagfolkene sine selv. Ja, også på det meste av 1920- og 30-tallet sleit valseverket med å skaffe råvarer. Produksjonen gikk imidlertid godt nok, og fra rundt 1930 produserte verkstedet rundt 20 000 tonn blikk per år. De arbeidskrevende prosessene betydde et stort behov for arbeidere. Gjennom det meste av 1930-tallet var det derfor rundt 350 ansatte ved fabrikken, som den gangen lå langt utenfor byen. Ja, Norsk Valseverk overlevde også 2. verdenskrig, men i 1949 ble verkstedet solgt til det statlige Norsk Jernverk. Gjennom de neste 10 årene hadde bedriften imidlertid en omskiftelig tilværelse med ulike eierkonstellasjoner, før det under navnet Corus Packaging Plus ble nedlagt i 2006. Men det er en annen historie.